I dag har vi underskrevet manifest mot mobbing, og det er et viktig manifest, for det handler om at vi alle sammen skal skjerpe oss, gjøre mer for at barn ikke skal mobbes. Vi vil at ordførere også skal forplikte seg, sånn at de passer på hver eneste skole i sin kommune, og så at lærere og assistenter og rektorer lokalt gjør det samme. Så hvis vi klarer både å få bort all mobbing, at alle trives, at alle har venner, og vi klarer å jobbe godt med norsk og lesing og skriving og regning og alt mulig sånn, da blir vi supergode. Så her er det bare vinnere på alle bevre kanter hvis vi klarer å få til det. Noe av det vi har sett de senere årene, det er at mobbingen tar nye former, og at ikke bare barn mobbes på skolen, skoleveien og friminuttene, men at de også mobbes på nettet, Facebook, mobil, sms'er og andre elektroniske medier, og derfor skal vi også bekjempe den nye formen for mobbing. Vi vil ikke at barn skal mobbes, og da må vi alle gjøre noe sammen, og det er det manifest mot mobbing handler om. Tusen takk for at dere ville komme hit i dag.